UP3. UP33. Ja, då är det glädje att patrullera på motorvägen. Ja, men det har vært akkurat. Det ble en bra 33. 33. Da er mistenkt tatt imot på Sierra stasjon, og jeg er da ledig fra Sierra stasjon over. Ja, men det har vært tatt imot. Men han er UP33. UP33. Da har jeg en laserkontroll på ring 3 Storveien. Ja, det har hørt laserkontroll på ring 3 Storveien, takk slutt. Men den er UP33. UP33. Jeg ligger bak en motorcykel som ble målt 120 km i timen. Sørere på ring 3, kan trenge bistand. Ja, det har jeg hørt. Du har dirkom på saken, over. Ja, UP33 trenger bistand. Den er motorcykel som ble målt 120 km i timen. Vi finner meg nå på ring 3. Null en Bravo 33. Ja. Null en Bravo 33. Bravo 33. Jeg ber da om tillatelse til å kjøre til stasjonen for å hente Passat for å bistå i bilen i jakten, over. Ja, det får du velge selv om du vil bruke tid på det. Takk slutt. Ok, over. Altså positivt, hvis du må. Ja. Nei, jeg ser det han tar slutt. UP-enhet, bra på 33. UP-33. Ja, da kan jeg bistå i jakten, lokasjon av. Ring 3, nordover. Vi filmer på Halma. Halmjarmar. Ja, det er mottatt Hjalmar Brantingsvei. Kjører dit nå, over. Personen hadde veltet, og nå setter han å kjøre seg på, ja. Det er mottatt. Kjører Vito til stedet, over. Han går inn i motsatt kjøreren. Han fortsetter nordover på ring 3. Det er mottatt. Jeg tror jeg møter dere nord fra... Vi finner oss snart på den øverste. Nå snur han og kjører. Nei, negativt. Han fortsetter på motgående kjøreren. Vi er snart oppe med brua. Han fortsetter videre frem på ring 3. Dette er Hjalmar Brattningsvei, korrekt? Hva er dette? Er dette Hjalmar Brattningsvei? Det er positivt. Nå er vi på Heimdalsgata. Ja, det er mottatt kjøretrykken sitt. Ut i vattnet. Nei, mottatt. 36 over. 36. Jeg skal ønskes det bistand fra alle patruller. Ja, det er positivt. Personen skal etter UP sin oppgave ha svømt, hoppet ut i vannet med motorsykkelen og svømt over mot den andre siden. Har dirkom på saken, så ta kontakt med UP 33 for mer informasjon. Åh, fy faen. UP33, det er bra 36 over. Bravo 36. 01 Bravo 36. 36. Bravo 36 på stedet, over. Ja, men det har vært takk slutt. Plønn Bravo 33. 33. Sule 1 på stedet. Ja, det har jeg hørt. Da kan dere putte personen i Zulu og kjøre inn til Bravo politistasjonen i Majorstua. Jeg regner med at han er visitert, over. Det vet vi ikke noe om. UP 33, Bravo 33. Ja, svarer jeg.
Har du visitert mannen over? Kan jeg hjelpe? Har du visitert mannen over? Det er negativt. Det er identitet. Det lå i motorsykkelen hans, så jeg skal kjøre ut til nå. Ok. Og jeg ønsker at passet det mistenkte vi kjørte en tur på legevakt og på grunn av tre kollisjoner. Bra med tre, Sule enhet kjører da til lege, til Rikshospitalet over. Nei, men UP 33. UP 33? Ja, da er personen på vei til legevektor for en sjekk på grunn av tre kollisjoner. Og jeg tar turen til motorsykkelen siste posisjon. Ja, det har jeg hørt. Finne legitimasjon og diverse. Hørt. UP 33, bravo. Svaret. Kan du gjenta hvilken side det var på, og hvilken adresse? Over. Hva er det da? Ja, bare jeg måtte være i sett støkk. Det er Heimdalsgata. Det er ingen venstre eller høyre side. Det er uten sjøen. UPT3, bravo 36, over. Ja. Var det Heimdalsgata, over? Ja, vent. Det er positivt. Det er mottatt. Kjører blått innover, over. Victor 33, bravo 33. Ja. Ja, trenger du bistand, over? Ja, det er positivt. Det kunne hatt... Det er negativt. Vi tar en napp på stedet, men som vi er bare tre patruller inne, så kan du nå komme og si hvor det kommer til en oppdrag for deg til. Ja, men det er mottatt. Som sagt, så kjører jeg Zulu, så bare kaller jeg inn om dere trenger meg, over. Ja, det er mottatt. UP 33, bravo 36, over. Svaret. Jeg er på angitt gate, men hvilken del av gata er stedet, over? Ja, når du kjører frem, så ser du meg. Det er like... Det er mottatt. Da er jeg på jobb. Over 3-6, det er UP 3-3. Svarer. Bravo 3-6, på stedet, over. Da kan du øve deg på å ta en rannsaking av en motorsykkel. Da skal jeg snakke om at det skal ligge legitimasjon og diverse noe her. Ja, da har jeg gjennomført rannsjekken på motorsykkelen, og fant litt narkotiske stoffer og slike ting, og diverse våpen, over. Mottatt. Da får du bare... Ja, jeg har faktisk... Ute i 3P og sjekket det opp. Da er den eieren som jeg kjørte inn. Han skal ha flere trøbbel med politiet, så det er bedre avskiltning. Og flere kort er beslaglagt til person. Avskiltning foretatt, over. Bravo 33, kjører til Bravo stasjon for å fikse bil. Jeg har en liten tekstillås, og jeg har kjørt inn en vegg flere ganger. Gjennom. 01, Bravo 33, over. Ja, så er. Ledig fra Heimstadsgata. Ja, det må tatt UP 33 min om åpent natt. Bravo 36, er ledig, over. Det må tatt. Det er sant det, ja. Hva er posisjonen din? Min posisjon er Hospitalsgata, North Holland, over. Det må tatt. Bravo 36, bravo 33. Svarer.
Ja, da kjører jeg etter en grå sedan på Riksvei 3 Trondheimsveien, østgående. Han stopper ikke, og han, jeg har fått melding fra nullen om at det kan være en suicidal person, så vis hensyn over. Ja, det er mottatt. Må finne den riksveien først. Akkurat nå så kjører vi Østgån E6 Europavei. Bravo 3-3, da er det en lille... Sverre. Ja, hva spart holder dere? Cirka 100 km i timen. Ok, da vil jeg også at du skal være litt obs på hvis alle prøver å krasje i et eller annet. Så prøv å få en til å ikke kjøre så fort. Ja, det er mottatt. Så du må ta din avgjørelse, du er den leder på stedet. Ja, 0-1 bra for 3-3. Ja. Sammanprioritet, over. Det er positivt. Det er åpent med. Ja, det er mottatt. Og det er mottatt, er lett bevepninget. Derfor er det negativt. Det er snakk om en suicidal person, da tror jeg ikke våpen funker mot ham. Nei, jeg tenker på å beskytte oss jeg, til for han... Betonggitt. Jenta? Betong. Betong? Ja, det er mottatt. Bravo 3-3, bravo 3-6, over. Kjør mel. Er det Gislesevei? Over. Ja, det er mottatt. Vi har foreløpig gjør et søk i parken ved Gislesevei og Brokata. Over. Det er mottatt. Da setter jeg kurs på Gislesevei i advart. Over. Ja, det er mottatt. Takk skyld. Ja, det er en ny vending fra 0-1. Det er meldingen at personen befinner seg nå i Stoffensbergpark. Han er på vei mot tårnet, og jeg ber dere sette kursen i middelbart fra en kvartal. Det er mottatt Sofienberg Park. Positivt. Nullen, bra ved tredje. Svaret. Ønsker lett bevepning på låret, over. Det er positivt. Ikke trekk deg uten at han prøver å angripe dere. Tror jeg han kan bare være for at han skal få dere til å trekke vekk. Mottatt. Det ble en bra betre etter deg. Svaret. Da har jeg observert mannen i Sofienbergparken over løper etter til fots. Ja, da må jeg ta. Nullen bra ved 3-3. Ja. Jeg følger foreløpig etter han i stige. Han klatrer opp på en av disse plattformene som henger skyet i lufta. Ja, må jeg ta. Bravo 3-6 på stedet. Over. Bravo 3-6, bravo 3-3. Svarer. Ja, kunne du klatre opp på denne plattformen du har... Det er mottatt her på jobb. Hold i vekke! Hei du! Du, hva er det du holder på nå? Gå vekk. Nei. Du, jeg kan gå vekk om du kommer tilbake hit igjen. Nei. Men, vi fikk melding om en mann med kniv, vi. Og da lurte vi bare litt på hva som var... Hva som var motivet til det, men... Da trenger ikke du å blande deg igjen. Nei, men det, jeg forstår det at det må være litt vanskelig det, ja.
Bravo 36 falt ned og døde. Ja, det er vantatt. Det er mange som vil at du skal... Nei. Jo. Søs, det er jo... Jeg bryr meg om deg. Det er fordi at det er jobben din. Nei, det er jobben min, men jeg er jo menneske jeg også, da, så jeg føler jo liksom det at jeg må bry meg om deg. Det er jo en grunn til at jeg valgte denne jobben. Men om du kunne bare sluppe ut kniven i hvert fall. Bravo 33, bravo 33. Han er i lomma. Sorry. Ja, jeg er på siste trappevei nå. Over. Ja, det er mottatt. Du, men... men... jeg... Er du sikker på at dette her er riktig valg? Ja. Altså, det er ingenting. Det er ikke noe angrefrist og angrerett på det her. Ja. Nei, det er ikke noe angrerett, sånn at... Hæ? Bravo 36 falt ned igjen. Ja, det er motsatt. Nei, du må nesten... altså... om du kunne bare... komme bort hit? Nei. Jeg blir litt ikke tilbake til sykehuset. Ja, men jeg, du skal ikke tilbake til sykehuset. Når du kommer hit, så kan jeg hjelpe deg. Nei, du kjører meg bare til sykehuset. Men jeg er jo politi, jeg er ikke ambulansesjåfør, jeg. Ja, men din jobb er å få meg tilbake. Nei, jeg kommer ikke til. Jeg har vært borte sånn før, så jeg er ikke dum. Om du kommer hit, så skal jeg... jeg lover deg at du ikke kommer til å bli kjørt til sykehus. Jeg har erfaring med det, så jeg er ikke dum. Nei vel, men om du bare kunne tatt et steg inn hit igjen, ta klatre over hit igjen. Sånn at du får fota begge føttene trygt plantet her på denne plattformen. Hvorfor? Det er... altså, nå føler jeg det sånn at du nesten trenger noen å støtte deg på, og derfor er jeg her. Og da vil jeg gjerne snakke litt mer behagelig med deg, og det blir litt vanskelig å gjøre når du står over deg. Så her har jeg kommet til med kollegaen min. Se, nå er det to personer som bryr seg om deg. Bare gå vekk. Ja, bare gå vekk. Hva er det du gjør med den mobilen der? La ikke dere nå komme. Vi har vært involvert i nok saker til å vite hva dette her er, så... akkurat nå så gjør du noe du kan angre på, men... eller noe du faktisk ikke kan angre på. Jeg tekster meg neste venner jeg har, så bare stikk. Ja, men du sa jo det at du ikke hadde noen venner. Stikk! Hold kjeft! Stikk! De venner vil bry seg om deg. Ønsker du at vi skal kontakte han kompisen og få han hit så du kan få ta med? Nei. Nei. Du, hva, kan jeg spørre om... kan jeg få mobilen din? Nei. Hvorfor ikke det? Fordi... men det er jo... hvis du kaster over mobilen din, så kan vi ta den imot herfra. Da kan vi hjelpe deg mye bedre, og da kan vi få kontakt med vennen din, og da kan vi spørre han om det er noe du vil. Da kan vi spørre han om å komme hit. Nei, jeg vil ikke at han skal komme her. Vil du ikke se han da? Jeg vil ikke se han når jeg hopper. Ja, men hva er det vennen din heter? Har ikke dere noe med? Hva er det du heter da? Har ikke dere noe med? Jeg heter Henrik, og det... føler jeg nesten... så da...
Jeg er i hvert fall litt bedre kjent. Men om du kommer tilbake hit, så kan vi snakke litt med noen kontakter, og da kan vi sørge for at du... Er du fornøyd? Ja, nå er jeg fornøyd. Men jeg vil fortsatt føle meg litt mer behag om du kommer litt nærmere oss. Nei. Kan du i minst legge den kniven på gulvet? Nei, jeg vil ha den i tilfelle dere prøver på noe. Bravo 36 UP 33. Ja. Svar. Vedkommende som tenker å kanskje ta selvmord, har en kniv i hånda, ber om lett bevæpning ved nødvendighet. Over. Lett bevæpning er gitt, men dere trenger ikke sikte mot den hvis den ikke prøver å angripe dere. Bare ha lett bevæpning på låret. Det er mottatt. Ja, men du, det her, vil du virkelig at det siste du skal gjøre er å ta liv av en annen person? At jeg tar liv av en annen person? Ja. Hvordan kan jeg gjøre det da? Du har jo en kniv i hånda. Det er et våpen du kan fort ta liv med. Ja, kutta meg selv. Ja, men du sa jo det at du hadde den kniven der i tilfelle vi skulle gjøre noe. Jeg vet at jeg ikke klarer å stikke dere. Nei, men kan du komme litt nærmere, sånn at vi får ha en litt mer behagelig samtale, så vi slipper å snakke litt høylytt til hverandre? Nei. Hvorfor ikke det, da? Fordi at da tar dere bare meg. Nei, vi kommer ikke til å ta deg. Det eneste vi kommer til å gjøre er det å bare snakke med deg. Jeg tror ikke på dere. Hvorfor ikke det? Vi er her for å snakke, vi lyver ikke. Det er jobben vår å snakke sammen med. Vi prøver å hjelpe deg, vet du. Så hvorfor skulle vi juge til deg? Jeg vil ikke ha hjelp, sier jeg. Jeg kan velge om jeg vil ha hjelp eller ikke. Ja, det er så klart ditt valg, men vi er ja, her og bruker... Ja, mitt valg. Da vil jeg at dere skal gå ned. Men vi... Ja, men det er ikke ditt valg. Det er vårt valg om vi skal gå ned eller ikke. Men akkurat nå så... Som sagt, det er alt du gjør, nesten alt du gjør, er det angrer rett på. Men å hoppe ned og ta livet sitt er ikke noe man kan ta tilbake. Jeg vet. Hva er det du skal gjøre med den? Hva skal jeg gjøre med den? Ja. Ta medisinen. Hva slags medisin er det? Da har jeg fått av lege. Ja, men da får du ta den medisinen da. Føler det blir litt ubehagelig å holde en hyggelig samtale når vi står så langt med hverandre. Gjør det en bra tredje. Bravo, trettere. Hvis du går rundt søylet og går på andre siden og pågriper han bakfra. Ja, han... Nei. Løper og tar tak. Ta kniven, kast vekk. Legg personen i bakken. Sett jern. Ta ransjekker. Det ble en bra tredje. Så. Ja, da har vi tatt kontroll i situasjonen. Personen er på toppen av plattformen og satt jern på, men han slukte nettopp en boks med noe som kan se ut som å ha gjort han sløvere parasett eller noe lignende. Har dere kontakt med personen? Ok, da får jeg slå at dere legger en i stabil sile, og så skal vi sende ut et helikopter. Ja, det er mottatt. Ok, folkens, tusen takk for at dere så på. Ikke glem å trykke på like, og ikke glem å abonner.
Hvis dere er nye på kanalen og ikke glem å spre kanalen videre, del gjerne mine videoer med hvem dere vil. Og så ses vi i neste episode. Ha det bra!